previously. Da vi kommet frem til Tøyenbadet. Vi skal svømme inn. Det en dag til NM starter. Sånn at nå skal vi teste bassenget. Jeg har jo svømt det mange ganger, men det alltid liksom spennende å teste det dagen før. Liksom stemningssvømming da. Dagen før vi skal ut i konkurranse. Da har vi skiftet. Vi klare. Skal hoppe ut i bassenget. Det holder på å rigge til start i morgen. Så da skal vi egentlig bare hoppe til å kjøre siste økta. Bare egentlig chille, kanskje ta en sprint, og så vi klare til i morgen. Da det dagen. Første dag av NM. Vi på vei til innsvømming. Og ja, nå det egentlig bare å kjøre på. Jeg har ingenting å tape. Jeg har brukt fingeren. Så ja, ingenting å tape. Bare kjøre på i dag. Så det blir bra. Da det 10 minutter til vi skal svømme. Vi har fått på oss buksa. Og klar til løp. Da har vi avsluttet NM. Avsluttet stafetten 100 brist. Gikk faktisk ekstremt bra etter forholdene. Endte på 09, som en ganske respektabel tid egentlig. Jeg har ikke trent bryst overhovedet. Trodde jeg kanskje jeg var i 100 meter form. Men 100 brist, den satt. Så morsomt å avslutte egentlig en litt sånn halvveis helg med en god følelse. Så ja, men ja, NM egentlig aldri over før NM-festen, så jeg tror vi bare ses på NM-festen, ja. Ja, da vi klare for NM-fest. Men vet du hva? Jeg tror ikke det så lurt at dere blir på NM-festen, fordi jeg tror ikke jeg kan si så mye mer enn det. Jeg tror dere skjønner hvorfor ikke. Så, men kanskje det kommer en snutt eller to, men jeg tror ikke jeg skal ta av kameraet ditt. Så ja, jeg tror den bloggen her ferdig. NM har gått sånn ok. Så vi får satse på bedre neste år. Ja, så bare ses vi i neste vlogg.